I dag skal jeg vise dykk hvordan man laster ned mods fra Skydas. Oi. Skydas.com. Der. Og så trykker du enter. Så det selvfølgelig litt valg for meg som skal til. Sånt. Så det her. For eksempel hvis vi skal installere gjennom den. Installere bare den. Jeg kan vise den vanskelige måten etterpå, men først skal jeg vise den. Ser du her? Så går du ned på download her, exe. Ja, egentlig bare klikk på den. Sant. Hvis du gjør Internet Explorer blir litt annerledes da. Men nå er det bare sånn. Klikk på den. Men hvis det er Internet Explorer, kan du lagre og så åpne. Hvis jeg gidder åpne for det. Ja, så trykker du før. Ja. Så hvis du får sant her, får default, jeg kan vise dere en video der, ja. Jeg kan lage en video med hvordan installere Fort først da. Sånn. Ja, det er mye Fort, ja. Det man har Fort. What the fuck? Så trykker du install mode. Ja. Nå er Minecraft min open, så da må jeg bare lukke den. Så install mode. Hvis du trykker ja, går det lengre da. Ja, hvis du trykker ja, da tar det litt lengre tid. Men hvis du trykker nei, da går det sakte. Nei, fort. Så da trykker jeg nei. Eller no, eller hva nå du har. Så venter jeg til den er ferdig. Ja, da er den installert. Sant. Og så må du gå inn på Fortune din her på Minecraft. Jeg har den sikkert ikke nå. Nei, jeg har den ikke. Men en annen måte. Da trykker du download her zip. Dette er den vanskeligste da. Ja, vi kan bare vente til den er ferdig. Så trykker du prosent, appdata, prosent. Eller roaming, tror jeg. Nei, så må du trykke appdata. Enter. Da kommer du inn dette. Da må du finne .minecraft. Finner jeg selvfølgelig Minecraft. Sånn. Sånn. Så trykker du på mods. Oi. Så drar du så drar du denne inn her. Ja,
Ja, så går du inn på Forge-profilen din på Minecraft, og inn på, ja, så går du på, så går du inn på, så går du inn på Forge her, sant, så.